De fem dommerne var i tvil, men enstemmig slo de fast at Henki Hauge Karlsen skal få tilbake jobben sin sammen med 20 000 kroner i erstatning. Vi må ha pionerer som han. Folk som orker og vil å ta kampen og betale den personlige prisen der. Uten den type mennesker så går ikke verden fremover. Åttitallet begynte veldig bra for oss homofile, fordi nå var det frigjøring, man var akseptert mer, loven som diskriminerte oss var borte. Det var en god tid, og kulturen blomstret. Men så kom AIDS, og satte en stopper, ikke bare en stopper, men tok oss langt tilbake i tid. Nå var vi stigmatisert igjen. HIV var jo homsepesten, det kom fordi man hadde pervertert seksuell omgang. Kristenfolket, de konservative, kristenkonservative, kastet seg selvfølgelig på. Dette hadde jo blitt forutsagt, og nå så vi hvor grusomt det var. I dag skal være for AIDS. Lekerforskningen har enda ikke kunnet finne boteråd for en sykdom som er et resultat av at et menneske lever i utakt med Guds lov. Så dette ødela enormt mye for den frihetskampen som hadde fått rotfeste. Og så skjer det da at en bartender, en ung gutt, Henki Hauge Karlsen, får sparken fordi han har fått HIV-diagnosen. Og han blir så forbanna fordi dette er urettferdig. Han skader ingen. Han tar opp kampen. Han tenker at dette skal jeg gjøre noe med. Henki, han går da til lokalavisa, fly forbanna, stiller opp med bilde med navn, full personalia, og forteller om denne historien og hvor urettferdig han har blitt behandlet. Og da kaster selvfølgelig riksmediene seg på, og så blir han et nasjonalt ansikt på kampen mot HIV og AIDS. Hvordan reagerte du da du fikk vite at du var smittet av HIV? Ja, det kom jo som et sjokk, naturlig nok. Skulle samme kveld på jobb, og dro på jobb, og var veldig deprimert, selvfølgelig, og følte at jeg måtte snakke med noen om dette her. Henki får etter hvert støtte da fra andre homofile, og fra bevegelsen og fagforeninger, så det blir på en måte et apparat bak han som løfter han opp og dytter han fram, og går til rettssak. Så kommer Staff og tar saken hans, og så gikk det jo to rettsrunder hvor han tapte, og det tok enormt på Henkis helse. Etter det første tapet i retten så var Henki veldig sliten, og det ble samlet inn penger så han kunne komme seg på en ferie, for han ville jo leve, han ville være den partygutten han hadde vært, og dro av gårde til Tunisia. Men det gikk ikke særlig bra, fordi nå har han blitt kjendis, og der var det mange andre nordmenn, og det var noen som hadde et ukeblad med en artikkel om Henki, og gikk til hotellet som gikk til politiet, og tror det var fire mann med maskinegeværet kommer, altså henter Henki på hotellet. Tar han til sykehus, han blir nærmest sånn internert, fikk hele ferien sin ødelagt. Så det sier jo mye om frykten, det sier mye om hva samfunnet var villig til å gjøre den gangen med det HIV-positive. Så da ble det veldig tungt for han å skulle anke til Høyesterett. Men mange heiet på han, han ble løftet frem, men det var vondt å se han i Høyesterett. Han hadde egentlig lyst til å gi opp, og jeg tror den som hadde minst tro på at han skulle vinne, var han selv. Men så kom seieren. Vi sto der i Høyesterett med champagne og feiret seieren, så var den som smilte minst, det var Henki. For han kjente innes at nå nærmet det seg slutten. Han var veldig syk, han var veldig sliten. Og denne seieren da, han skulle få tilbake jobben, han visste jo at det aldri ville skje. Og han visste at nå gikk det mot slutten, så ja. Det var ganske trist å følge han ut, og så var det noen dager senere inn på Rikshospitalet, og så var det jo slutt. Jeg tror nok at frykten for AIDS ble dempet, at vi raskere kom over i en mer normal fase, og det var også samtidig med at det kom behandling, det kom mer forståelse for det, og ikke minst at det var flere enn homofile som ble syke.